Kult! Det er steinbit. Sjøstjerner. Piggvar. Og krabbe. Nei, det er ikke alt det. Men litt liv er det der nede, og det er det det skal handle om i dag. Livet i fjøra og på litt dypere vann. Hvor er vel da plassen å være enn på Lundsvågen naturskole på Hundvåg i Stavanger? Vi skal også ha vår ukentlige fuglekonkurranse i dag. Aller først så skal vi ta en tur inn i akvariet. Denne store, svarte hummeren er ca. 40 år gammel og bor inne i dette glassmonteret. Hvordan har han det her inne? Ja, vi tror han har det veldig bra. Og det ser vi på at han eter godt. Hva får han å spise? Han får reke. Rå reke til frokost, middag og kvelds. Og reke inneholder alt en hummer trenger til daglig, men når han har skiftet skal, da har han en litt spesiell diet. Da spiser han rett og slett gamle skalet sitt. Og det ser ganske komisk ut, for han kryper ut av skalet sitt uten at vi kan se åpningen han kryper ut av. Så hummeren ligger da igjen med antenne, med bein og med klør, som ser akkurat ut som om han er levende. Men rett ved siden av ligger da den nye hummeren. Han er nok litt gelé de første dagene, men tennene begynner fort å bli harde igjen, og så begynner han å tygge på gamle kloa si, eller på gamle foten. Og så prøver han å grave det ned, så ikke andre skal komme og ta det. Hvor kommer alt det dere har i akvariet her på? Ja, det er Stavanger sin skjærgård, og det henter jeg fra alt sammen. De fleste ting har vi fisket selv i garn og i rus og i teine. Og så har vi hjelp av lokale dykkere som plukker ting på litt djupere vatten. Men alt er fra Stavanger, ja. For noen uker siden så var dykkerne ute, rett ut foran Holme her ute, og hadde en egen konkurranse for å fylle bassengene her. Ni dykkere er på kveldstur i Stavangers skjærgård. Det er 11. år på rad at Stavanger Dykkerklubb arrangerer fiskekonkurranse, og målet er å fylle tankene til Lundsvågen med flest mulig arter. Så den som greier å fange flest mulig fisk, uten å ta livet av dem i prosessen, han har vunnet da. Men hvordan får dere til det? Det er egentlig bare å bruke hendene. Plukker de med seg flundrer og mange fisk som ligger på sandbånd. Da. Det blir jo mørkt snart, så når man kommer inn på det, så ligger de i ro. Dykke mørke er ganske bra. Det er jo mørkt rundt deg, så du får mer fokus på akkurat det du leter, eller sånn kikker rundt deg. Da. Du får ikke hele overblikket, men du får fargene mye klarere fram når du finner det virkelig fine. Så kommer fargene mye tydeligere. Sola absorberer en del av fargene. Jeg har vært med alle 11 gangene. Hva er det rareste du har fanget? Tangsprell tror jeg har fanget, for eksempel. Men det er ikke så spesielt for oss, som det kanskje er for landkrabberne. Har du fanget landkrabbe noen gang da? Nei. Det som kalles for pysevann. Det er veldig greit på vinteren. Klart den. Nei, det må jo fylle dette her. Det er mitt minste målet. Er du fornøyd med fangsten i dag? Åja, jeg får sånn. Det er mye smått. Jeg tror jeg fikk meg en par fisker som ikke svømte ut når jeg skulle ha opp i noen. Det var litt irriterende så at jeg ikke fikk tag i en sånn femtråd tangbrosme, som jeg sjelden ser.
Men jeg hadde den i hånda, men han brei seg ut. Fløyfisk og en knurr. Ja, og her en knurr. Og lomre. Så du denne, Grete? Ja, den flynra, ja. Nei, bløkspruten. Nei, det var den jeg pekte på da når vi kommer videre der. En fløyfisk. Han har en sånn, han slår opp et seil. Han er skikkelig fin. Så hadde vi en sånn fine historie med pyntekrabbe. Ja. Det var der en dame som kikket i akvariet. Og så pekte hun hva det er for noe. Så tok jeg bare brettet opp, og så hentet jeg den opp. Sånn som dette her. Og så lå han helt stilt. Ja. Og så sier hun, hva er det for noe? Det er en pyntekrabbe, sa jeg. Og så begynte han å bevege seg. Han beveger seg jo, ja, sa jeg, vi har hatt batterier igjen. Og så gikk det jo liksom, så hørte du selv da. Men det var litt svenskt i dialekten. Vel inne i Lundsvågen venter rognkjeksen på sine nye venner. Trollkrabben og resten av fangsten til deltakerne blir talt opp og registrert etter art. Sjøstjerner i søtsur saus. Snakker det? Det er tre klasser. Det er antall fisk og antall arter, og så er det kreativ klasse. Og vinner i den kreative klassen fanger denne lille blekkspruten. Seieren i de andre to klassene gikk til selveste lederen i dykkerklubben, Vidar Skålevik, som hentet opp 19 arter, og deriblant 7 fisk. Oppi dette bassenget så er det jo nesten sånn... Oi! Fikk ikke tak igjen. Her er det liv i fjæra, er det ikke? Ja, og det her er et sånt ta og løfte på og kjenne på basseng. Så her er det lov å stikke fingrene ned i. Når en sjøstjerne skal spise, så putter den altså ikke maten ned i magen, slik som alle andre dyr gjør det. Men den gjør det baklengs. Den putter magen ned i maten. Hvordan får han til det? Ja, han spyr magen ut og legger den på tallerkenen og suger til det er tomt. Jeg fortalte at den eneste som klarte å spise skjell, det var sjøstjerner. Og det gjør den på den måten at den rett og slett legger seg oppå og venter at skjellet skal puste. For da åpner de seg bittelitt, og da er han lur da, vet du, og spyr magesekken sin inn i åpninga. Og selv om de da klapper igjen, så ligger magesekken til sjøstjerna inn i skjellet og spyr ut magesyre og suger til seg næring. Og når den da er død, så åpner han seg, og da kan han forsyne seg ferdig. Den eneste som kan rømme under et angrep fra sjøstjerne, det er kamskjellet. For det er det eneste kamskjellet som har lært seg å summe. Tøft! Vi skal fra livet i fjøra til livet i lufta og ha ukens fuglekonkurranse. Aller først skal du få svaret på konkurransen vi hadde i forrige uke. Mange visste svaret på Norges nasjonalfugl, som er fossekall. Denne sveisende fuglen som her svømmer i en åpen råk ved Stokkavannet i vinter, holder til i vegetasjonsrike ferskvann. I Norge er den mest vanlig i Nord-Norge, men hekk nå også spredt i Sør-Norge. I Rogaland er den mest tallrik om vinteren. Send det fulle navnet på fuglen på SMS til 1966 med kodeord TVV. Og har du riktig svar, kan du vinne denne turkoppen. Her er det ikke bare åpent om søndager, men det er faktisk åpent hver dag. Og Ole ønsker alle velkommen. For her er det en fantastisk myldreplass for barn og unge, og til og med voksne som vil ha litt natur midt i byen.